Livet i en maurtue er et komplisert samfunn. Og det har, mennesker har tenkt på dette i tusener av år, kanskje blant annet på grunn av den positive omtalen som maur har fått i Bibelen. Fridtjof Nansen sammenlignet maur og menneskesamfunn, men vi må ikke dra disse sammenligningene for langt. Fordi maur har ikke våre følelser, de føler ikke sorg og glede, og de er heller ikke noen store tenkere. Men de har inspirert menneskene, og kommer fortsatt til å gjøre det.